Baby! Mer Fall Guys er på trappene, og dere har forstått titlen helt riktig. Dette er et nydelig run, med litt unntak på starten, av propellbanen. Den er ganske utfordrende å komme seg imellom på midten, altså den midtpropellen. Men jeg har finnet trikset, jeg har finnet løsninger på hvordan å ace denne banen, og jeg gleder meg til å vise den til alle dere der ute. Hvis dere girer på å se enda flere tips, triks, challenges, det ene og det andre på Fall Guys, husk, smekk til den like-knappen, og for all del, ikke glem å abonner og skru på bjella. Da hadde Dulle blitt meget happy, og dere ser bare mer og mer og mer og mer og mer content på denne kanalen fremover. Len dere tilbake igjen og nyt denne deilige videoen. Det var due. A doe, a pigeon. And we can find it in the most populated place of England called London. Du burde være han der geografiske... Yeah. National Geographic Channel with Eric Holy. Right here we see a wild pigeon living in its natural habitat. It's quiet and goes around annoying the shit out of the people. Yes, it's quite annoying, actually. Men det er sikkert samme greie. Ja, det er svaner også. Svaner, de klikker jo. Svaner er dritt. Men hvorfor er folk mye kjappere enn meg, Seb? Det er ingen som er kjappere enn deg, Seb. Selvfølgelig er det det. Kom igjen da. Nei! Og så får jeg en dude i huet. Shit, så ble jeg gitt deg tilbake igjen. Yes, jeg ble gitt deg riktig vei. Nei. Fy. Nei, ikke helt tilbake. Hva, kan jeg gå videre, eller? Takk. Hei, førsteplassen, skal vi se. Du må enten hoppe på de gule klossene, eller så må du ta og dra deg opp med R2. Seb, du må gå midten. Bro, du spurte ikke. Hva? Det er første gang jeg har blitt tatt av den der... Hva er det foran? To ganger? To ganger? Det er dårlig, Erik. Alle gode ting er tre. Ok, nå klarte dere. Nå tenkte jeg skulle gå for midten og sammen. Ja, jeg skal gå for midten. Jeg har sett en ny strategi, og gitt inn foran her. Jeg klarte det! Åh, det funker jo fjell! Hva gjorde du? Jeg klarte midten, og så skal jeg ta en cheek igjen. Der ja! Åh, for et run! For et run! Det startet dritdårlig, men så klutcher jeg. Åh, så bare går han inn foran. Jeg fikk en andre plass på det run der, det er sykt. Sånn, og så må du bare vente. Der ja. Og nå. Hoppet der! Bra! Herlig, Seb! Let's go! Ja. Jo, det går. Nei, det går ikke. Nei, det går ikke! Hvorfor er jeg så treg? Hvorfor er jeg så treg? Hva faen? Aldri. Alle er like kjempe, Seb. Nei, det er ikke det de tar med en hver gang. Ja, men jeg tror det er noe med internet-connection også, for hver gang jeg begynner å løpe på den der fall-mountain-greia, så starter jeg litt tidligere enn alle andre. Ser? Så det lønner seg å ha good internet-connection. Rest in peace. Åh, oh, Erik. Seb, nå må du overleve på denne. Tendig. Seb er død. Vi tar Seb. Åh, wow, Seb er død. Gi meg en klem, Erik. Hvor er du? Klemme. Det er at Erik ryker denne der. Uff. Hører jeg splittelser i alliansen? Så den idioten som stod og ventet på finish-line, eller? Ja, han leker med deg. Han leker med følelsene dine, Seb. Ja, det var skikkelig ikke dutt. Skitten. Oh, det var åpning. Oh, går det an at denne kan bli avsluttet før alle ryker ut? Jeg vet ikke. For nå har vi holdt på lenge. Men går den fortere og fortere? Hvordan er det du får meg til å bli liksom dyttet fremover? Nei, fordi du presser imot, og da blir du gitt deg bakover. Så jeg må bare stå stille. Mm, du må ikke gjøre noe motstand. La det skje! Den her tok veldig lang tid nå. Kan folk bare hoppe ut? Ja, kan de ryke? Oi, det er quitta en. Han quitta! Han gadd ikke mer. Oh! Single tails. Damn, den får man ikke ofte. Trykset er at du må ta halen helt på slutten, eller bare rappe den fra igjen. Nice. Jeg står bare i midten her litt. Gjengen. Get yeet. Nei, selvfølgelig. Sånn, ja. The escape of the pigeon. Look at this pigeon right here. Doing what it loves the most. Jumping. Feeling. He jumps. I lost my tail. With a tail. Once again. Nei, fy faen. Nei, og så blir... Nå har jeg hatt halen. Hele jævla eilen, faktisk. Erik kan ikke hale. Oh no. Jeg sliter. Alle gutta. Oh no. Jeg trodde jeg fikk den.
Erik er ute. Nei. Ta. Erik er ute faktisk. Nei. Heia. 7 sekunder. De er oppe her, Erik. Tari, ikke min. Bra! Jeg fikk den! Bra, Erik! Åh. Jeg fikk den. Du var en desperat mann. Jeg vet at du hadde tatt min, det var derfor jeg løpte. Jeg kunne ikke stå for min egen handling på det tidspunktet. Det var svart, da. Det var derfor jeg bokstavlig talt tok halen min mellom beina mine og løp. And the pigeon moves on. Lives to die another day. Lives to die another day. Følg med nå, Seb. Nå skal jeg ace. Den går jo rett her. Faen. Nei, det gikk dårlig. Den er her. Jeg skal ace. Watch me. Jeg er på den. Og så må man bare hoppe over her. Ja, hopp videre da, bro. Ja. Det er her. Ja, nå tør jeg ikke ta noen særlige sjanser her. Oi. Har du lyst til å gå først, Erik? Nei, faen, jeg falt. Han går for det. Gå videre da. Bro, I dare you. Gjør det. Nå er det en gjeng med kyllinger her, altså. Nei, ikke tippe først! Kom an da, boys. Jeg gidder ikke. Ikke. Nice. Hvis noen tar tak i deg, så er triks å holde på en annen, for da blir vi ikke pushet noen sted. Ok, hvem vei skal vi nå? Venstre eller høyre? Rett frem, tenker jeg. Har den rista? Alle her kommer ikke med. Nei. Sander er rett frem der, jeg tror. Ja, er det det? Jeg må prøve å få noen ut hit. Der ja! Kjør! Ja! Ja! Du var siste? Jeg tror det. Ja, jeg vurderte å gå for den lenge, men jeg ville ikke ta noen sjanser, ass. Æsj. Du så jo den. Du gjorde ikke det, Seb. Jeg så det. Nei. Fallmouten. Gode gamle Fallmouten. Let's go! Kom an! Jeg starter foran. Pigeon is in front. The pigeon leads the group to victory. Let's go. Hvem er du, Erik? Er du den du ser? Jeg er Lester Dahler. Du er Saurusen. Jeg ble finta. Det går. Han blir gita nå. Der ja, pent. Jeg blir gita som bare det, jeg også. Sander taper. Han går i midten. Nei, så blir jeg gita. Den krona der går sakte opp og ned. Kom an da. Clutch det her. Ja, nice. Nei, de bommer. Nei! Han bommet, så hadde jeg vunnet. Var det du som bommet, Erik? Nei. Hadde han bommet han der, så hadde jeg vunnet. Sad moment. Okidoki, boys. Okidoki. Ny runde, nye muligheter. Ok. Seb skal komme seg til finalen nå, så det er viktig. Ja, det er sant. Han får litt sånn ego boost. Tror jeg også vel? Nei, det starter helt bakerst. Det er ikke så viktig. Bare følge etter folk. Nei, det går greit. Det er ikke så vanskelig å i hvert fall første... Nice. Og jeg hater at folk drar med seg de dørene. Da blir alt bare mye mer problematisk, boys. Drit i. Faen. Ok, det er ytterst. Nice. Det var viktig. Jeg stoler på han her. Ytterst. Gutten er i ledelsen. Nå er det den i midten. Klunk i midten. Ja! Oi! Og så er det den til høyre i midten. Klunk. Ja! Og så er det den ytterst til venstre. Klunk. Nei, det er midten igjen. Ja, det var nesten. Jeg får første for det. Kom an! Det der, jeg håper jeg var første mål. Ja! Jeg klarte akkurat ikke. Topp 20, piss! Og så Seb Røyk og min førsteplass, Røyk. Triste scener. Ja. The wolf went back to its cave to sleep for the winter. And he will remain there for the rest of this episode. Yes! Kutting dem hideouts. Let's go! Ganske skit. Nei, det her går dårlig. Det går faktisk ikke ok. Det er alt for høyt! Kom an. Pushe ned da. Det her er en av de jeg er litt god på. Eller average. Faen, så gikk jeg på feil. Nei. Du er på motsatt side. Ja, men den kommer ned til meg nå. Struggle. Kommer ned til meg nå. Han ulven her er jo
dum som et brød. Kom an, gå, gå! Nå kan vi ikke ha flere på her, boys! Nå må dere forstå det! Rippulven. Det der var en tålmodighetsprøve. Ok, it's good. Oh my god. Hva mener du at jeg faller på den der? Den er jo vinkelrett, jo! Hva mener du? Jeg kunne jo lagt... Kunne jo lagt et vater på den der! Du vrikket sikkert ankeren når du landet. Erik, du suger å se på, da. Hva snakker du om, da? Er du med den runden her, Seb? Åh, stemmer jeg. Oh, shit! Trash talking. Du skal få klem av meg, bro. Gi meg klem, da. Kose! Kose! Boop! Inn i golden. Jeg går på do imens, jeg. Gjør det, du. Ja, 1 gigabyte igjen bare. Ja, jeg kom videre. Nå håper jeg. Sander, er du tilbake? Shit! Det er slam clam. Shit! Ok, det var så vidt. Ja, jeg kjente det. Nei, men jeg giter snarveien og er topp 3. Det går fint. Får du snarveien? Er du topp 3? Ja, man. Syk start. Clutch up. Det her er den verste å komme seg forbi, ass. Det går ikke. Jo da. Du må ikke være så pessimistisk, bro. Men du må... Oh my god, nei, den her er bare dritig. Retards. Oh my god. Ok, da er det patience is key. Den her klarer vi. Nice. Bra, Erik. Du har et forsøk til. Det går fint. Jeg vet det. Det skal gå helt fint. Hvorfor kommer de samtidig, og så blir jeg eliminert? De kommer samtidig ut! Det går ikke an å hoppe fra den ene til den andre når de går samtidig ut! Men du hadde flere forsøk. Fy faen, jeg hadde jo ikke hørt det. Fy faen, jeg hadde en jævla gang. Shit, han prøver å gi til den banen her. Han giter nå. Damn! Slow and steady wins the race. Slow and steady, boys. Slow and steady. Nei, du hadde rukket den. Nei! Slapp av. Jeg har full kontroll. Han der, han vil bølle. Det her er final showdown. Kom her! Akkurat skjer ut igjen. Ok, hvem skal vi ta? Skal vi ta han der? Sander, nå leker du med mora. Jeg skal ta han der. RIP! Falt han ut? Ok, nå tør jeg ikke mer. Jeg tørte ikke mer. Yeah! En mer. Jeg ser en åpning. Det er en åpning i laget deres. Det er sykt mye å si da, hvis det er en mer. Ja, det er veldig mye å si. Det er derfor det er nice. Jeg bare faker det. Er du greit ut? Jeg ler! Hvor er du, mann? Du har ikke vært med de siste 5 rundene. Jeg ler! Nice! Fortsett, boys! Jeg står på midten, camper. Oi! Boom! For en klarering! Der, ja! Det er goal! Sjekk at han tar den. Det her kan jo bli jevnt, ass. Bro, han klarer ikke å klarere for shit, jo. Bro, hva gjør han? Boom. Så går du der. Det var en stikker til deg. Bro, hva gjør de? De er dumme! Oh my god. Sånn, ja. Deilig. Bra det, boys. Den har vi. Ikke. Kjør, da. Ja! Ja! Blokka. Hvis vi bare kan drite i å slippe inn mål nå, så hadde det vært nice. Og så går den inn. Nice. Ta den. Så slipper vi inn. Herregud. Der, ja! Leo Messi. Skår du det? Ja, mann. De skår et kjærmål. For et kjærmål! Oh no. I'm not fast enough. Tulla. Psyke. Han går på kontringa. Meg mot resten. Jada! Chilleren. Gi oss en dobbelt på midten her, da. Nice. Skal jeg ta neste? Det er egget. Nei.
Dere vinner jo soleklart, jo. Brø. Oi, ups. Noob, jo. Det var dårlig. Ja. Hva for slags trash-lag er det du spiller mot nå? To siffra. Jeg spiller mot Barsha. Vi burde slippe det nå, så blir det 8-2. Jeg skal prøve å score skjermen bort. Sånn! Sånn går den inn! Nei, den hadde gått inn! Den hadde gått inn. Da hadde det blitt Barsha, ass. Jeg får bare finale her. Jeg begynner å bli lei igjen. Nå tror du ikke det. Nei. Bam! Snakkes, boys. Land. Nice. Jeg er redd for han der patronen. Oh, we have a potter. Haha, later, boys! Oh. Åh, fikk en liten boost der, ja. Nice. Fokus nå, Dulle. Fokus nå. The wild pigeon is approaching the crown. With face pace. He's approaching it. It's the perfect timing. It's the perfect timing. It's the perfect timing for the pigeon. Takk for meg. Ooh, sassy pigeon. Hell yeah. Boom. Se, det er det som er med pigeons, de kan ikke fly. The pigeons are quite like the penguins. They cannot fly. Jeg vet ikke, jo de kan vel kanskje fly. Ja, de kan. Jeg vet ikke, bro. Du prater om struts. Ja, de kan fly. Stretch. Så der har dere det. The story of the pigeon who became the master of the crown. En surre episode som jeg håper dere satt pris på. Viser dere også et lite cheeky run på da den der propellbanen. Jeg husker ikke helt hva den heter, men uansett, veldig god strategi. Kommer til å bruke den fremover når jeg skal gå i midten. Og utover det så håper jeg dere har en fantastisk trivelig dag. Husk å abonner for mer av dette og mer gaming content fremover. Dulle out!